fra Kaja fra første øyeblikk fra dommerne. Og Kaja, det må du være strålende fornøyd med, selvfølgelig. Ja, det var fantastisk. Det kanonstart. Det var helt utrolig. Det var det. Ja. Og hvis du som ser... Velkommen til Skaperen. Ta imot programleder Fridtjof Wilborn. Ja, hjertelig velkommen alle sammen til Skaperen. I løpet av det siste drøye halvåret har vi reist landet rundt på leting etter Norges. Det er det som skal skje akkurat her. For på denne talestolen skal de holde en appell, og i løpet av 40 sekunder må de overbevise det mot Kaja. Kaja er 26 år gammel og kommer fra Skjørdal i Nord-Trøndelag. Hennes oppfinnelse er frysetørre barnmat. Ja, Kaja, det frysetørret. Det viser at fagpanelet de har et poengsystem fra 1 til 6, der 6 er beste poeng. Vi legger sammen deres poeng, mens dere seere ringer eller sender SMS. Og så legger vi sammen seernes stemmer og fagpanelets stemmer, og de to beste går videre fra kveldens program. Kaja, yes. Ta plass på talestolen. Tusen takk. Ta godt imot programleder Fridtjof Wilborn i sin knøttlille skaperbil. Jeg får den ikke opp, jeg. Jeg får den ikke opp her. Kan noen hjelpe meg? Jeg får den ikke opp. Tulla. Bare tulla tøys. Men. Finnes det ikke noe treningsapparat i dag? Ja, nei. Hva er det de gjør for noe i dag, da? I dag så sitter barn stort sett stille, eller så padler de seg rundt i andre typer hjelpemidler. Nå har vi jo da sjekket litt. Denne butten drar den ut, og du har en utmerket liten tohåndstang. Du kan også bruke den som en ordinær enhåndstang. Er dette et apparat jeg kan koble på eksisterende fluestenger? Ja, altså det fjerner bare ene delen, de fleste stenger. Kili Petter Smartfyr. En annen som gjerne vil fly som supermann, og et par mange av oss kjenner fra før. Min idé er en motorisert supermann-mask. Ja, det var en råflott måte å komme på. Ja, det var en fin måte å få vist produktet på. Ja, det var det. Litt mer smuler og rot i baksettet i min bil, kanskje. Ja. Ja. Men du, her er det. Ja. Rett og slett buckle buddy. Buckle kan du vise buddy. Hvordan dette her fungerer? Ja, det vil jeg gjerne gjøre. Det er så enkelt, sier du. Ja, ikke sant? Det er vanskelig å få den der. Ja, det var det. Ja, Når hennes idé skal gå videre i skaperen, sender du SMS med tallet 2 til 26700, eller ringer 829 49 202. Hei, Hanne. I mange herrens år, alle sammen, og det ble nesten full score. 17 poeng ble det til Hanne. Og hvis du er like imponert og vil ha Hanne videre som det fagpanelet er, ja, da ringer du. Det er nummeret som står på skjermen, eller du sender en SMS. Nå er fornøyd nå.